Med dette ønsker vi velkommen til tredje webinaret i denne serien Mangfold og inkludering fra Universitetet i Oslo. I dag skal dere få møte en forsker fra universitetet vårt. Det Monica Melby Lervåg, som på Institutt for spesialpedagogikk. Og så skal dere få lov å møte to lærere som til vanlig jobber i Oslo skolen. Det Marianne Gåse og Victoria Karlsen Kjora. Og sammen så skal de sette fokus på interkulturell læring og kompetanse for mangfold i klasserommet. Og vi skal se på hvilke ferdigheter som avgjørende. Og dette et felt som Monica Melby Lervåg har studert i mange år. Og det hun vi presenterer først. Hun har da en presentasjon på omlag 20 minutter. Og deretter så får dere bidrag både fra Marianne og Victoria. Og så håper vi at det vil være tid til å diskutere litt på slutten. Vi har en chat dere kan bruke, og vi har også en Q&A-funksjon. Og for de som kanskje har en stund siden de har vært på Zoom sist, eller kanskje ikke brukt dette verktøyet før, så kan jeg bare kort forklare at det finnes en verktøylinje som du får tilgang til. Og her vil du altså kunne sende en chatmelding til alle som deltar i webinaret, og det godt over 160 stykker akkurat i øyeblikket. Og du kan også sende inn et spørsmål på det som da spørsmål- og svarfunksjon, som heter Q&A på denne. Så skal jeg også gjøre oppmerksom på at vi tar opp dette webinaret, men alle webinardeltakerne vil ikke ha anledning til å vise sin video eller komme til med lyd, men vi gjør altså et opptak av de som til stede og gir sine presentasjoner. Og første av de Monica Melby Lervåg. Jeg ønsker deg hjertelig velkommen. Du til vanlig professor ved Universitetet i Oslo, og der leder du en stor satsing som heter SpedX. Og den kan du helt sikkert si litt om først, før du presenterer for oss din presentasjon. Og da gir jeg ordet til deg. Tusen takk skal du ha, Øystein, og takk for en veldig hyggelig presentasjon. Jeg til vanlig, som Øystein sa, professor ved Institutt for spesialpedagogikk, og så leder jeg også et nytt forskningsrådsfinansiert senter for forskning på spesialpedagogikk og inkludering. Det jeg skal snakke om i dag minoritetsspråklige. Det egentlig ikke så ofte jeg snakker om minoritetsspråklige faktisk, når jeg holder sånn forelesninger og sånn, vanligvis snakker jeg om lærevansker, så det var veldig liksom, hyggelig liten reise tilbake i egen forskning og kunne sette sammen det jeg skal snakke om i dag, og da fant jeg også fram det bildet her som tror jeg, cirka 15 år gammelt, og som da Aftenposten som har tatt, og som har skrevet om en av de første undersøkelsene vi gjorde av minoritetsspråklige. Så det jeg egentlig tenkt å gjøre i dag å gå gjennom noen av de undersøkelsene vi har gjort om minoritetsspråklige, og så fokusere spesielt på da relevansen av de undersøkelsene for på en måte direkte for praksis i klasserommet. Det vi har vært spesielt interessert i egentlig all vår forskning på minoritetsspråklige, det har vært det med utvikling av leseforståelse. Og grunnen til det jo at leseforståelse, alle som jobber i skolen og som har elever, vet at det helt sentralt for læring og for på en måte læringsutfallet av elevenes skoleløp. Etter hvert som barna da blir eldre, så vil de fleste fag være avhengig av en god leseforståelse. Ikke bare i norsk og det å lese norsk tekster, men selvsagt også sånn som historie, naturfag og så videre, vil være veldig avhengig av en god leseforståelse. Så leseforståelsen helt avgjørende for læring i skolen, og det en av grunnene til at vi har vært spesielt interessert i det. Det som den rådende sånn, teoretiske forståelsen av hva leseforståelse det det som vi kaller for det enkle synet på lesing. Og jeg sikker på at dere som jobber som lærere har på en måte observert det her i praksis mange ganger, fordi
Leseforståelse, det består egentlig da hovedsakelig av to viktige ferdigheter. Det ene ordavkoding, altså at elevene i stand til å trekke sammen lyder og bokstaver og gjøre det om til ord. Uten å være i stand til det, så kan man ikke ha, da vil man ikke kunne forstå en tekst, for da man ikke i stand til å avkode ordene. I tillegg til ordavkoding, så språkforståelse en helt sentral del av leseforståelse. Altså man må forstå de ordene som i teksten. Hvis man bare kan avkode ord og lese rent teknisk, så hjelper ikke det hvis man ikke forstår hva ordene i teksten betyr. Så det med språkforståelse og ordforråd, det altså også helt avgjørende for å ha en god leseforståelse. I tillegg så jo også det med språkforståelse en veldig avgjørende ting også for på en måte kommunikasjon med andre, for å utvikle sosiale ferdigheter, for å være i dialog med andre, for å forstå muntlig informasjon. Så det en veldig sentral ferdighet i barn og unges utvikling, og stadig da få et bedre ordforråd. En av de første undersøkelsene vi gjorde om minoritetsspråklig, den handlet om da at vi fulgte 198 enspråklige barn og 90 barn med urdu som morsmål. Så fulgte vi det da fra 2. klasse til midten av 7. klasse. På den tiden så var det en ganske sånn ny type undersøkelse, spesielt det at vi fulgte de over så lang tid. Senere så har det kommet flere sånne undersøkelser som har gjort det, men på den tiden vi gjorde den undersøkelsen, så var det en ganske sånn ny type undersøkelse. Og hva fant vi? Jo, vi fant altså, her kan dere se de to gruppene, de enspråklige barna i rødt og barna med urdu som motmål i blått. Og da kan dere se at det bortover på x-aksen her, det da antall måneder vi fulgte de. Og da kan dere se at allerede faktisk i 2. klasse så har de enspråklige barna en mye bedre leseforståelse enn de tospråklige. Og vi kan også se da at når vi følger de gjennom skoleløpet helt til da 7. klasse, så dessverre så det sånn her at det gapet da opprettholdes, sånn at det bevares over tid, og de gruppene har ikke her, de nærmer hverandre ikke. Og det jo da viktig å finne ut hva det som på en måte årsaken til at vi ser en så stor forskjell mellom de to gruppene. Og da gikk vi først inn og så på det med teknisk lesing og ordavkoding, altså det en forskjell mellom gruppene når det gjelder evne til å lese teknisk og til å avkode ord? Det finner vi at det ikke Altså de som har to språk, de akkurat like gode til å lese rent teknisk som de som bare har ett språk. Og det sier jo noe om da at det ikke noe grunn til å være bekymret for tospråklige barn når det gjelder det å knekke lesekoden og i den tidlige begynneropplæringen. Fordi da det i utgangspunktet relativt like. Unntaket selvfølgelig da hvis det da barn som har to språk, som for eksempel da har dyslektiske vansker, da vil man jo kunne se en forskjell. Men her det altså tendenser på gruppenivå, og da de da relativt like. Men den store forskjellen kommer altså hvis vi går inn og ser på ordforråd eller språkforståelse. Her ser vi altså at det et gap allerede da i 2. klasse, og det gapet blir ikke mindre i løpet av skoletiden. Altså da de tospråklige barna, de behersker færre ord på norsk eller på skolespråket enn det de enspråklige barna gjør. Og det fører da til et gap her. Og det gir jo også en veldig viktig beskjed om fokuset i klasserommet, at man bør da ha fokus på ordforråd og begrepsforståelse. Og mange ganger når jeg var ute og kartla de barna her, så kunne jeg bli overrasket over ord som jeg bare tok for gitt at de forsto eller at de behersket, som det viser seg da at de faktisk ikke hadde i sitt ordforråd. Og det sier noe om at man kanskje da i klasserommet bør forklare ord, selv om det ord som man kanskje tenker relativt uproblematiske, og at man bør da fokusere på det med språkforståelse. I en helt ny studie som vi har gjort, en artikkel som vi har skrevet som akkurat nå blitt publisert i Review of Educational Research, så vi også mer på det med
morfologiske ferdigheter, for språkforståelse, vi vet at det består av ordforråd, det består av grammatikk, det består av evnen til å lytte ut, eller til å lytte på på tale og forstå innholdet i det, så vet vi at også at det med morfologi, altså morfologi er den minste meningsbærende enhet i et ord, for eksempel bil, og så har man i tillegg alle bøyningsformene, biler, bilene, og så videre, som da er på en måte avledninger av det grunnstammen i ordet. Og det å på en måte kunne vite det, og kunne på en måte forstå det, at hvordan ordet er sammensatt, og hvordan det er på en måte bøyninger av ord også, det kaller vi da for morfologisk bevissthet. Og det ser vi at i den nye artikkelen vår, så ser vi at det er da et område som også mange minoritetsspråklige strever med. Så det er nok også noe man bør være oppmerksom på i klasserommet, at man bør da også ha et fokus da på det med morfologi, og på det med hvordan ord da bøyes, og at man har en grunnstamme eller grunnstamme som er en meningsbærende enhet, og så at man kan legge til ulike bøyninger, eller at man kan sette sammen ord. Så det viste seg, den studien her, sånn, viste at det da var et område som var en utfordring for mange minoritetsspråklige. Den første undersøkelsen jeg viste dere, den gjaldt jo da barn med urdu-bakgrunn. Og vi vet jo også at det er ganske store forskjeller mellom de ulike minoritetsspråklige gruppene, så man kan jo da spørre seg i hvilken grad er de resultatene da generaliserbare, også utover da den urdu-gruppa vi undersøkte. Og det gjorde vi da en sånn såkalt meta-analyse, som hvor vi samlet sammen da, gjorde en kunnskapsoppsummering av andre undersøkelser som hadde sett på det samme, men da også i andre type språkgrupper. Og det vi fant da var at de resultatene var, de gjaldt stort sett veldig mange minoritetsspråklige, og ikke bare minoritetsspråklige, men det gjaldt også da en god del som også var tospråklige. Vi fant altså da at de strevde med ordforråd og språkforståelse, men de var på ganske samme nivå når det gjaldt det med teknisk lesing. Så de resultatene fant vi da ganske jevnt over i flere hundre studier som vi undersøkte da i denne kunnskapsoppsummeringen. Ja, og jeg tror det er viktig før jeg da går videre og også si at det er viktig å huske på at det her er da resultater som vi har funnet på en måte på gruppenivå. Det er selvsagt mange minoritetsspråklige som har akkurat like godt ordforråd eller leseforståelse som enspråklige barn, og det er jo også mange enspråklige barn som strever veldig med leseforståelse og ordforråd, sånn at det vi ser her er altså da tendenser på gruppenivå, og det vil alltid finnes unntak fra de hovedtendensene. En annen ting som vi har vært interessert i årenes løp mens vi har forsket på minoritetsspråklige, det går på det med i hvilken grad kan på en måte ferdigheter automatisk overføres fra morsmålet til andre språket. Det adresserer jo da litt den teorien til Cummins, altså at språket, første og andre språket, er på en måte som et slags isfjell. Det ser ut som to ulike isfjell, men så deler de en slags sånn underliggende ferdighet eller komponent som på en måte går da på det med språklæring generelt, og det overføres da mellom de to ulike språkene. Det gjorde vi en meta-analyse som vi publiserte i 2011, og den artikkelen den vant faktisk en pris, og den har jeg stående hjemme på i en blomstervase som jeg har hjemme. Så det var jo veldig hyggelig, husker jeg. Men det vi fant da, det var at det var faktisk veldig liten sammenheng mellom ordforståelse eller ordforråd på morsmålet og ordforrådet på andrespråket. Sånn at selv om de barna da kunne mange ord på morsmålet, så måtte de likevel da lære seg merkelappen eller lære seg de ordene på nytt på andrespråket. Men det er klart, hvis du har en god kapasitet til å lære språk, og for eksempel lære gloser veldig fort,
så vil det på en måte hjelpe deg da også når du skal lære et nytt språk. Så det ikke sånn at de tingene her totalt uavhengige av hverandre, men det altså ikke noe som skjer automatisk, en overføring av hvis du god i morsmålet, så blir du automatisk god i andre språk. Men det som kanskje deles mellom språkene, det en slags kapasitet til å lære språk, da, hvor raskt, hvor mange eksponeringer du trenger. Det vi også fant ut at når det gjelder da teknisk lesing, så det en veldig høy korrelasjon. Du god til å lese på avkode ord på morsmålet, du også god til å avkode på andrespråket, særlig hvis vi snakker om to alfabetiske språk. Og det jo helt logisk. Hvis du kan avkode på spansk, så kan du avkode på norsk også, selv om du ikke aner hva ordene betyr som du da avkoder. Så her det altså en stor grad av sammenheng, men vi fant da ikke den samme sammenhengen på det med ordforråd. En annen ting som har vært veldig mye diskutert når det gjelder minoritetsspråklige og tospråklige, det altså om på en måte tospråklighet en slags hjernetrening. Altså om det å på en måte bruke to språk fordi du da undertrykker ett hele tiden og kanskje må switche mellom språka, om det trener hjernen og kanskje gir deg bedre oppmerksomhet, bedre hukommelse eller arbeidshukommelse, eller bedre av det vi kaller for eksekutivfunksjoner, altså evne til å på en måte switche mellom ting og styre ting og planlegge ting. Det har særlig vært da en dame som heter Ellen Bialystok, som har vært på en måte den grunnleggeren av den teorien, og den har da fått stor oppmerksomhet i media, blant annet to utklipp her fra The Guardian og for Scientific American. Så altså det å bruke to språk blir da sett på som en slags form for hjernetrening, og at man fordi man da bytter mellom to språk, og det ene må undertrykkes til fordel for det andre. Det publiserte vi en artikkel om i fjor, hvor vi gjorde en kunnskapsoppsummering som ble publisert i Psychological Bulletin, og her fant vi ingen støtte til den teorien, sånn at det ingen støtte for at det å være tospråklig trener sånne ulike typer funksjoner i hjernen, og det vi konkluderte med at den største fordelen med tospråklighet, det ser altså ut til da å være at man lærer å mestre to eller flere språk. Og det jo ikke en liten fordel, det kan gi utrolig store fortrinn også på både arbeidsmarked og også sosialt, hvis man da greier det. Og sånn for klasseromspraksis, så tenker jeg vel at den teorien om bilingual advantage ikke nødvendigvis har så stor praktisk betydning, men man kan i hvert fall helt glemme det at de elevene som har to språk har da bedre oppmerksomhet eller bedre hukommelse og så videre enn det andre elever har, fordi det var det ingen tegn til i den undersøkelsen vi gjorde. Til sist, når vi da hadde gjort de undersøkelsene og sett på en måte bakgrunnen for hvorfor en del minoritetsspråklige strevde med leseforståelse og ordforråd, så var jo det naturlige steget videre å prøve å stimulere det her i praksis. Og da ønsket vi å se på effekten av språkstimulering hos minoritetsspråklige året før skolestart, om vi da kunne på en måte forebygge noen av de vanskene eller utfordringene som vi så at en del minoritetsspråklige hadde. Og da publiserte vi en undersøkelse hvor vi så på effekten av språkstimulering. Kristin Rogde var førsteforfatter. Det som viktig å huske på når det gjelder da, ikke bare minoritetsspråklig kanskje, men også når det gjelder enspråklig, at det med språkutvikling veldig hardt arbeid. Man tenker ikke så mye over det. De av dere som har barn selv har sikkert bare sett at språket bare kommer og det utvikler seg. Man tenker ikke over at barnet da jobber veldig hardt, kanskje 15-16 timer om dagen, og at det også da forutsetter en interaksjon mellom voksen og barn, og barnet og andre barn, og at barnet også har på en måte et sett av kognitive ferdigheter. Så det med språkutvikling da hardt arbeid som krever mye av barnet, og
Og de som da har to, skal mestre to språk, ikke bare ett, de har jo også da på en måte en større læringsoppgave enn det enspråklige barn har. Så det vi gjorde i den undersøkelsen av språkstimulering var at vi da så på, vi fordelte to minoritetsspråklige i to grupper ved hjelp av loddtrekning. Dette var femåringer i året før skolestart. Og så fikk de da et tiltak i barnehagen som varte over noen 20 uker, som var konstruert av oss forskere. Og så sammenlignet vi det med de barna som da fulgte vanlig praksis i barnehagen. Tiltaket det var to økter som var gruppeøkter og en individuell økt per uke. Og vi jobbet da med ordforråd, narrative ferdigheter, forskjellige lytteaktiviteter, boklesing. Vi hadde også noen spesifikke prosjektord som barna skulle lære. Og vi jobbet med såkalt dialogisk lesing, altså at man leste i en dialog med en voksen. Og hva fant vi? Det blå er effekten av tiltaket sammenlignet da med den sammenligningsgruppa rett etter at tiltaket var avsluttet. Og det røde er da 6 måneder etter at tiltaket var avsluttet. Så vi ser jo da ikke overraskende at det var da effekt på de trente ordene, altså de 3-4 ordene per uke som vi lærte barna. Det er jo ikke overraskende, for barn kan på en måte lære seg 3-4 ord per dag i førskolealder, så at vi fikk det 3 ord i uka, det var jo ikke så overraskende. Men det vi var interessert i var effekten på andre type kartleggingsverktøy som ikke nødvendigvis da inneholdt de ordene som barna hadde trent på. Og da fikk vi effekter på såkalt ekspressivt språk, altså at barnet skal, for eksempel kan jeg spørre barnet, hva er en tyv? Og så skal barnet da definere eller si hva det er. Sånne type tester så kaller vi ofte for ekspressive tester, og det fikk vi da effekter på. Og det kan jo si oss noe om at i hvert fall på småskoletrinnet eller hos yngre barn, så kan det være veldig nyttig å gå inn og jobbe med barnas ekspressive språk. Effektene varte også faktisk 6 måneder etter tiltaket var avsluttet, selv om de da ble redusert. Vi fikk ingen effekter på såkalt reseptivt språk, altså hvor barn da skulle peke på bilder og så videre, hvor de ikke skulle si noe. Det tror vi vel egentlig kanskje kan skyldes at da er vi mer og tapper sånne veldig grunnleggende strukturer som er vanskelig å trene på. Og så tror vi også at det kan skyldes at opplegget vårt hadde ganske ekspressiv fokus. Da. Så, men det er altså mulig å få effekter av tiltak, og det sier jo noe om at hva vi gjør inni klasserommet har også stor betydning og kan hjelpe de barna her videre. Ja, men det er også behov for effekter da, å se på effekter hos eldre barn, hvor man da også kan se på om de effektene her overføres til leseforståelse. For vi vet jo da at språkforståelse er en veldig viktig del av leseforståelse, og når vi da får effekt på språkforståelse, så tenker vi oss da at kanskje de kan da overføres til leseforståelse. Og det er det behov for flere undersøkelser som ser nærmere på. Så det her var en liten sånn reise gjennom den forskningen vi har gjort på minoritetsspråklige de siste over en ganske lang periode nå, faktisk. Så, og det er altså sånn at det her på mange måter er grunnforskning, men det kan si også veldig mye om praksis i klasserommet. Takk for meg. Tusen takk for det, Monica. Du skal få lov å holde bildet der litt, fordi at vi har jo åpnet opp for at det kan stilles spørsmål i chatten. Og nå har du vist mange forskjellige studier, og det kan være vanskelig for de som fulgte med å huske alle. Vi har fått et spørsmål om dette med ordforrådet, og at det var et studie du viste til, sant, hvor de hadde urdu som morsmål. Og det er en som er opptatt av her om dere tenker at ordforrådet på en måte er spredt over de to språkene de snakker. For dere tester vel primært på ett språk? I den undersøkelsen som Lilian refererer til, så testet vi de på begge språk. Vi testet de på morsmålet, og vi testet de på
på andrespråket. Og det er helt riktig som Lillian her sier, og som jeg også sikkert burde sagt, men språket er distribuert over begge språk. Over begge språkene, sånn at ordforrådet er distribuert over begge språkene. Og det vi vet er altså da at hvis jeg tester de på urdu, og så sammenligner med normer da, for barn som har urdu som morsmål, og hvis jeg tester de på norsk og sammenligner med normer på norsk, så vil de gjøre det dårligere enn enspråklig barn. Det vil tospråklig alltid gjøre, men det man kan gjøre er å på en måte legge sammen, og så se da at det er noen ord de kan på begge språk, og noen de bare kan på ett av språkene, og da vil man kunne få et bedre bilde av på en måte det reelle språknivået. Men på den andre side, de barna her, de skal jo operere i en setting hvor det er norsk som er skolespråket, og det er klart at da, hvis de da har et veldig rikt ordforråd på urdu, så vil de likevel streve når de sitter i et norskspråklig klasserom, særlig da etter hvert når de blir eldre, og det med leseforståelse spiller så stor rolle. Så selv om de da har et distribuert språk, så vil de da streve i et norskspråklig klasserom, da, og på norskspråklige prøver og så videre. Tusen takk, Monica Melby Lervåg. Da har vi vært inne i skoler med ditt blikk på elever, og du har gjort det i tester. Men vi synes det er veldig fint på disse webinarene som FIX arrangerer, at vi også har blikket fra læreren. Og da er vi så heldige å ha med to stykker på denne dagen i dag. Og da skal jeg be Marianne Gåse om å bli introdusert. Fordi at du har arbeidet mye med barn som vi nå har fått presentert gjennom den forskningen som Monica Melby Lervåg har vist. Men nå skal vi få ditt blikk på hvordan du jobber med disse barna, som i dag er tema. Jeg gir ordet til deg. Vær så god. Takk for introduksjonen. Jeg tenkte jeg kunne ta dere med inn i klasserommet på Lakkegata skole. Lakkegata skole er en byskole i Oslo. Vi ligger veldig sentralt til ved Botanisk hage. Det jeg vil dele i dag er et læringsløp som har tema eventyr. Og det er et læringsløp som vi gjennomfører i særskilt norske grupper, og vi kaller det da språkstrekk. Og det her er et læringsløp som vi gjennomfører på småskoletrinnet. Når man skal planlegge et læringsløp, så er det jo veldig lurt å starte med en baklengsplanlegging. Og da må man jo ta utgangspunkt i de læremålene vi har i læreplanen. Det som er litt komplisert for oss som jobber på småskoletrinnet, det er jo at læreplanen i grunnleggende norsk, den har jo ikke aldersadekvate mål for oss. Og det er en plan som har ganske komplekse mål. Så vi må ta noe fra læreplanen i grunnleggende norsk, som er spesifikt for barn som har norsk som andrespråk. Og så må vi se på læreplanen i ordinær norsk og finne mål der og aktiviteter som er aldersadekvate. Og vi ser jo at på læreplanen i norsk så er det jo de skal uttrykke, de skal leke, det skal være sang, tegning, kreative aktiviteter. Og det er veldig viktig for vår aldersgruppe. Når man har en baklengsplanlegging, så starter man jo med hva skal man vurdere, hvilken produkt skal vi ende opp med, og hva skal vi observere. Og det er veldig viktig når man jobber med språkarbeid og språkstrekk, fordi man vil ofte putte så mye som mulig inn i et opplegg. Det er så mye de elever her skal ha med seg, og da kan det godt hende at vi lærere gaper over for mye på for kort tid, slik at elever ikke får den dybdeforståelsen som vi ønsker at de skal ha. Etter at vi da har plukket ut hvilke produkter og observasjoner vi skal gjøre, så må vi se på elevgruppa vi har, og vi har jo en veldig heterogen elevgruppe. Vi kan ha elever som er sterkest på et minoritetsspråk, og vi kan ha elever som vi kan kanskje tenke er funksjonelt flerspråklige.
De som er med i det læringsløpet her, det er elever som trenger en liten språklig boost, som vi kaller det på vår skole. Og da må vi plukke ut læringsaktiviteter som passer til det formålet. Og i dette løpet så er det da eventyr. Det kunne ha vært småkryp for eksempel, eller andre overordnet tema. Når vi velger eventyr, så er jo det også et stort tema å jobbe med. Man kan jo jobbe med flerspråklige eventyr for eksempel, for å aktivere elevers bakgrunnskunnskap. Man kan jobbe med eventyr ut fra norsk kultur, at man kan for eksempel ha Askeladden som tema. Man kan jobbe med sjangeren eventyr. Men i det læringsløpet her så bruker vi eventyr som tema for å jobbe med språk og for å oppnå språklig bevissthet. Og den språklige bevisstheten skal ha overføringsverdi til andre temaer som vi skal jobbe med. Våre rammer. Når vi jobber med denne type språkstrekk og læringsløp, så er vi to pedagoger som planlegger å gjennomføre opplegg. Og det er en fordel at vi har et faglig fellesskap, slik at vi kan utfordre hverandre faglig, og at vi kan være to pedagoger som kan snakke og drøfte om de elever vi jobber med. I pakka, når vi lager læringsløp, så er det også veiledning til kollegaer og kontakt med foresatte. Ofte så er det veldig lite som skal til for å gjøre ordinær undervisning litt mer språkstrekkende. Når vi har særskilt norskgrupper, så kan vi ha så store grupper som 12 elever på tvers av klasser. Vi har tre paralleller på vår skole, så da kan vi ha en liten kohort på 12 elever. Og fordi vi er to pedagoger, så går det veldig bra. Og vi bruker på vår skole stasjonsundervisning eller samarbeidslæring, for vi tenker at språk læres i et sosialt fellesskap. Alt det vi gjør skal ha overføringsverdi, både faglig og metodisk, slik at det er arbeidsmåter elever kan bruke i ordinær klasse. Tidsbruken her, vi prøver å få til tre økter i uka, og at dette eventyrprosjektet går over 5 uker, så det er da 15 økter. Vi har da lærerstyrte stasjoner, og da kan vi ha to lærerstyrte stasjoner, for vi er to pedagoger på den gruppa her. Og på de lærerstyrte stasjonene så utforsker vi ord, eller som elever sier, vi rydder. Og det er vel ganske mange foreldre her som har opplevd at barn ikke liker å rydde, men hvis man får det fremstilt på rette måten, så er de ganske ivrige. Og de kriterier vi rydder ord etter, det kan være over- og underbegrep. Det kan være ordenes innhold, form og bruk. Vi jobber også med grunnleggende begrep som farge, størrelse, rekkefølge, plass og antall. Og da bruker vi i det læringsløpet her konkreter og billedmateriell fra eventyrets verden for at det skal være motiverende. Og vi velger da eventyr som er lette å både gjenfortelle, å lese, og kanskje det finnes små filmsnutter på YouTube med de eventyrene her. Så ofte så begynner vi med Bukkene Bruse, og så er det Gullhår og De tre bjørnene, og så er det Rødhette. Det er tre eventyr som er veldig gode å jobbe med språklig. Og så introduserer vi også noen figurer fra elevers verden, for det her er jo en Netflix, YouTube og Disney Plus-generasjon. Så vi må ha med litt feer og hekser, fordi det er det barn forbinder med eventyr. Og vi plukker da ut relevante ord som har overføringsverdi til andre aktiviteter de skal gjøre, og som de møter i de muntlige tekstene og skriftlige tekstene vi jobber med. Når vi skal utvide fra å jobbe med enkeltord til å jobbe mer med sammenhengende beskrivelser, så er det veldig viktig at læreren modellerer, og vi jobber mye med felles tekstskaping. Og da er lærerens rolle er å være sekretær, og da er elever veldig muntlig aktive, og så skal jeg da omformulere det til et mer formelt skolespråk. Og da må jeg gjøre det med litt sånn nennsom hånd, fordi elever skal jo kjenne igjen sine setninger. Jeg kan ikke rette for mye i første omgang. Og når elever har fått den erfaringen, så kan de begynne å lage egne tekster muntlig eller skriftlig.
Selvstendig stasjon er jo en litt omdiskutert stasjon, fordi flerspråklige barn er ofte veldig, kan ofte bli passifisert på en sånn type stasjon. Og da er det veldig viktig at lærer modellerer, at det er høy elevaktivitet, og at lærer oppsummerer aktiviteten etterpå. Og som dere ser på det bildet her, så er vi veldig fleksible med hvor læringsaktiviteten foregår. Her er det mye fellesarbeid. Og noen ganger så kan vi veksle mellom at elever får automatisere ting de har øvd på en lærerstyrt stasjon. Andre ganger så kan det være en ganske avslappende stasjon der de får prøve ut rollelek med scener fra de eventyrene vi jobber med. Fordi språkarbeid er, som det ble nevnt før, veldig hardt arbeid, og da kan det å ha lærerstyrt stasjon, en litt mer sånn lettere stasjon og en ny lærerstyrt stasjon, kan være en fin rytme i en økt som går fra de kommer om morgenen til spising. Vi har ganske lange økter. Vi ser på skriving og tegning som sosiale handlinger, og vi gjør mye fellesarbeid. Og det er veldig motiverende for de barna her. Noen av våre elever har ulike erfaringer med hvordan deres språklige initiativ har blitt tatt imot, både av andre barn og voksne. Og det er lett å bli passifisert når du har, når andre i klassen er sterkere i språket, og kanskje noen føler seg litt sånn overkjørt. Men det å gjøre aktiviteter sammen, det får opp elevaktiviteten. Så her så har vi da en aktivitet der de skal tegne og skrive fra eventyr. Og de får de beste tusje, de får masse konkreter, de får ordbanker, de har alfabetremser. Og her er det høy aktivitet. Og min rolle her er da å gå inn og inspirere, snakke, spørre og få de i tale. Vi har hele tiden underveisvurdering. Når man jobber med ord og begreper, så er det veldig viktig at elever får, vi kan alltid tilby mye materiell til barna, men vi må også passe på at de får uttrykt seg, slik at vi får samkjørt oss litt, og vi får en anelse av hva elever har fått med seg. Og tegning og samtale i begrep. Her er det et eksempel fra en stasjon der barna ville tegne okser, og da skulle de tegne jenteokser. Og da skjønte jeg at her har jeg et lite forklarings- eller et lite oppklaringsarbeid å gjøre. Hvis ikke vi hadde tatt den lille stoppen der de fikk lov til å tegne ganske fritt og fortelle om hva de tegnet, så hadde jeg aldri oppdaget at her er det et begrep som har blitt litt misforstått. På slutten av perioden så må man jo ha en vurdering, og da tenker jeg at det er viktig å ha produkt. Det må være fysiske produkt, og det kan være tegninger og eller tekster som elever stolt kan vise fram til kontaktlærer, foresatte, andre på skolen. Barn trenger å vise at de mestrer, de trenger fysiske bevis på at de har mestret noe nytt. Og det må være noe de trenger å få den følelsen av at nå kan jeg noe mer enn jeg gjorde da denne perioden her begynte. Det må synliggjøres. Vi observerer gruppen, og det vi ser etter da er om elever har bidratt i rollelek, om de har bidratt i aktiviteter som vi har jobbet med. Fordi barn som er passive trenger mer støtte, og da må de kanskje få et annet tilbud i etterkant. Ofte ser vi at det løsner veldig mye i løpet av den perioden her, og vi ser at barn som kanskje blir oppfattet som passive, og barn som kanskje ikke har bidratt så mye, får en bedre identitet som skoleelever, og at de tar til seg mer læring, og at de synes det er gøy. Vi har også observasjon 1-1, eller samtaler 1-1, der vi sjekker om eleven forstår og benevner ord og begreper som vi har presentert
og øvd på. Det her er da en modell for et læringsløp som vi som sagt bruker på forskjellige typer temaer. Og eventyr er ett av de temaene. Og det har vært veldig vellykka, så vi har kjørt det løpet her flere ganger. Og det er høy elevaktivitet. Det er aldri stille i klasserommet når vi har undervisning. Og mange kontaktlærere sier at etter at vi har hatt denne type gruppeundervisning, så ser de at elever er mer deltagende. Vi føler at det her har stor effekt. Da. Det jeg vil avslutte eller avrunde med, da, det er at særskilt norskopplæring krever god planlegging. Det må være en tanke, det må være en veldig faglig spissa tanke bak denne type gruppearbeid, for at, eller denne type læringsløp, for at det skal ha effekt. Og så må det gå hånd i hånd med lek og aktiviteter som er aldersadekvate. Det skal være gøy å lære språk. Det er min avslutning. Takk for meg. Tusen takk for det. Og tusen takk for at du bringer oss inn i det klasserommet du vanligvis jobber i, for det er jo et av de tingene vi ønsker å få fram med disse webinarene. Vi har en presentasjon igjen, og det er Victoria Carlsen Tjora, som er lærer ved mottaksklassen ved Ullevål skole. Du skal også få lov å presentere noe av det som er ditt arbeid her. Og så synes jeg skal legge til også at sikkert mange av dere som kjenner igjen Marianne Gåse sitt navn, fordi hun er administrator for en veldig populær Facebook-gruppe som heter Norsk som andrespråk. Og med det så gir jeg ordet til deg, Victoria, og så skal du få lov til å presentere det du har. Vær så god. Tusen takk. Dessverre så er det bare jeg som er her i dag, for det er jo egentlig et stort vi prosjektet med mottaksklasse på Ullevål skole, og, eller velkomstklasse som vi kaller det. Det er Sara og jeg som sammen skulle vært og snakket om hva vi gjør for vår klasse, for å ivareta elevene på best mulig måte. Og vi har et internt motto som er trygghet, trivsel, motivasjon og læring. For det er ingen som kan lære noe uten å være trygge. Trivsel er en så stor del av relasjonsarbeidet og byggingen, og som du snakket om, Marianne, at man må ha det gøy og fint når man skal lære språk og være sammen og bygge samhørighet og tilhørighet. Motivasjonsbiten vår, den står kanskje litt på feil side, for det er mange av våre elever som kommer kanskje da sent i skoleåret, de har ulik alder, de har ulik bakgrunn og ulike historier, og det er ikke alle våre elever som helt tydelig er veldig motivert for å lære norsk. Og da er det så innmari viktig at vi tilrettelegger sånn at de føler seg ivaretatt, og at de lærer noe hver eneste dag, og at de føler at språket er innenfor rekkevidde. Det hender at vi er nødt til å gjøre ganske mye i starten for å synliggjøre og tydeliggjøre hvor vi vil, mot at vi er et vi, og at Ullevål skole er en del av oss og vi av dem. Så i forbindelse med en temaperiode på hele skolen med vi deltar, så henger vi opp flagg en tidlig morgenstund, for å helt tydelig synliggjøre at her er vi mange med ulike nasjonaliteter. På Ullevål skole er det 58 ulike nasjonaliteter som er representert. Og vi prøver å skape toleranse og forståelse for hverandres forskjeller, men jeg må allikevel legge til at vi er aller mest opptatt av det som er felles og det som binder oss sammen. Og derfor er det også så innmari viktig at elevene raskt kan komme inn i språket, sånn at de kan være at de kan bruke det sammen med jevnaldrende og andre, for det er det de lærer aller mest av da. Trygghet dreier seg også om å få
foreldrene på banen. Vi vil at de skal både ha vite hva vi forventer. Vi forventer ikke at de skal være norsklærere for sine barn. Det er vi som er norsklærerne. Men vi vil veldig gjerne at de skal være med og bidra til at elevene får utvikle sitt morsmål på en aldersadekvat måte og snakke om de emnene vi driver med. Men det er jo mange som ikke vet helt hvordan norsk skole fungerer, så da putter vi inn språk og bilder i skjønnforening, sånn at det skal være lett å forstå hva eleven skal ha med seg på skolen. Og i bare på disse plansjene jeg har vist nå, så er det også en del av emnene og temaene som vi snakker om, representert allerede. Så da de kommer på skolen første dag, så er det mange som allerede vet eple, gulrot, matboks, drikkeflaske. Og noen vet ikke, men da lærer de jo det ganske fort. Vi har noen grunnprinsipper i klassen vår. For det er så vanskelig å snakke om inkluderingsarbeidet, som er et så enormt felt, og som er så viktig for oss, på de 10 avmålte minuttene jeg har fått. Så jeg prøver, før jeg liksom bryter alle prinsipper for hvordan jeg synes det skal være, at vi presenterer, forklarer, bruker tid og går i dybden. Det kommer jeg ikke til å ta meg tid til nå. Jeg kommer til å snakke som en foss og bla igjennom for å gi et slags oversiktsbilde av hvordan vi gjør det, og hvordan det kan gjøres. Vi har laget et eget system som baserer seg på uttale. Så er vi veldig opptatt av grammatikk, ordforråd, ordavkoding og forståelse, begrepsinnlæring og leseforståelse. Og alt dette er helt uløselig i sammenheng med helhetstenking og tverrfaglighet. For å vise at vi er hyggelige og morsomme, og at helheten er ivaretatt, så vil jeg at dere skal få noen bilder av klasserommet vårt, for vi bruker, det er ingenting i vårt klasserom som er tilfeldig plassert. Alt av undervisningsmateriellet kan brukes på ulike måter, men utifra det kjente vi på en måte forsterker prinsippet om fra det konkrete og kjente. Vi sjekker forkunnskaper, og har ikke eleven forkunnskapene, så sørger vi for å bygge det, eller i hvert fall at vi skaper en illusjon av gjenkjennelse neste gang. Vi bruker de samme elementene, men på en annen måte. Akkurat sånn som vi bygger ordforråd og synonymer på hverandre, eller antonymer. Ja. Her er det noen prinsipper i klassen vår, det også. Det er at hos oss er det alltid åpen dør. Det er klasseromsvegger som læringsarena, og den grammatiske tilknytningen eller sammenhengen er representert på et eller annet vis. Bare sånn ordentlig fort si at fargene, de er der fra start, men vi snakker ikke sånn veldig om det før vi begynner med vei inn i samsvarsbøying og adjektiv. Og da er fargen en veldig enkel vei inn, og så går vi bare videre til følelser og nyanser av farger først, da, og så ulike nyanser av følelser, og så putter vi det inn i et visualiseringssystem for syntaks, og så har vi også et felles språk for hvordan vi føler det, eller hvordan for eksempel et sint ansikt egentlig kan bety at man er redd eller lei seg. Ok, da er det også. Vi er veldig opptatt av å bygge språk på bakgrunn av det elevene har rundt seg, det konkrete, altså substantivene, med de tilhørende verbene, og så legger vi på adjektivene, og så bygger vi den resterende grammatikken derfra, hvis jeg skal si det litt fort. Veldig opptatt av uttale. I klasserommet vårt så henger dette som litt fargerike plakater eller mine nærmest ugjenkjennelige tegninger på tavla hele tiden. Men dette her er altså for å prøve å gjøre noe av det som er vanskelig enkelt. Og dette skjer etter 5 minutter i vårt klasserom. Og jeg er da så heldig at jeg heter Kjora. Og da er det jo bare å plassere tunga. Altså, dette er munnen din, det må jeg kanskje si da. Dette er munnen.
Og du kan plassere tunga på fortennene nede, smile litt og blåse. Og så kan vi prøve en av de norske problemlydene, som du har tunga på akkurat samme sted. 20. Oi, så satt den allerede, eller så er det jo litt lettere at jeg heter Victoria Carlsen. Tjora. Og det klarer 98% etter 5 minutter i vårt klasserom. Jeg skal ikke gå videre inn på hver enkelt lyd her, men jeg vil at dere skal se at det går an å visualisere og gjøre det som mange tenker er litt vanskelig til noe enkelt, gjøre det lekpreget og morsomt i et klasserom som tåler å prøve, og i hvert fall tåler å feile. Så dette er tungegym med Victoria, det er egentlig ganske gøy, og det følger med oss hele tiden. Dette ser jo kanskje litt mer skjematisk ut, og det er det jo også, men det henger sammen med de fargerike familiefigurene på veggen, og det henger veldig konkret sammen med jeg og du, han, hun og vi. Og så er lydskriften vår bygd opp sånn at, ja, det har jeg kanskje ikke sagt, vi har en lydskrift som tar utgangspunkt i de norske språklydene, og der det er bokstaver, det kan jeg faktisk vise, der det er sånn at flere bokstaver danner en lyd, så viser vi det på denne måten, og i lydskriften så vil for eksempel da SJ stå som lyden hvis bokstavene eller hvis lyden er representert ved SJ, SKJ, SKI, SKY, RS eller SL, for eksempel. Oi, oi, oi. Nå må jeg bare rett og slett videre. Vi er veldig opptatt av substantiv og bruker denne oversikten i alt, og vi leker og har ordkort og sånn som vi bruker. Vi er tilsvarende opptatt av substantivene med de tilhørende verbene. Og dette her er et eksempel på en mat- og helsetime, hvor elevene skriver inn ubestemt form entall, og dette er også veldig, veldig, veldig tidlig, og så oversetter de det til sitt språk, og de bruker Google bildesøk. Så får vi klarhet i substantivene, vi får klarhet i de tilhørende verbene. Vi går videre og lager en handleliste, elevene drar og handler. Vi går mer inn i enkelthetene av akkurat den grammatikken vi øver på der. Og så har jeg juksa litt. For denne skriver også elevene selv i presens, og det blir da fremgangsmåten på kjøkkenet. Og som etterarbeid så skriver de oppskriften sin i preteritum, det at de har gjort det, og med støtte i verbskjema. Og på den måten så får de skrevet en sammenhengende tekst, og en instruksjon de kan gi til meg, sånn at jeg kan lage akkurat det samme hjemme til familien. Jeg har lyst til å stille Monica et par spørsmål i en liten kurv samtidig, fordi at det er selvfølgelig mange som spør når du presenterer sånne undersøkelser. Og et av spørsmålene som kommet opp er altså foreldrens utdanningsbakgrunn, hvordan du tar hensyn til det, det vet jeg at du selvfølgelig har et svar på. Og så har det også kommet opp et annet spørsmål som er ganske mye lenger, og det er på en måte knyttet til det at det er enda flere enn bare 2 språk, 3 språk eller 4 språk, og denne metakunnskapen for elever da som kan flere språk. Så altså utdanningsbakgrunnen til foreldrene, og det med å kunne mange språk og metakunnskap. Kan du svare kort på det, Monica? For vi har også et spørsmål til Victoria Marianne. Ja, takk, Øystein. Når det gjelder det med utdanningsbakgrunn, Så har vi ofte undersøkt det i, eller samlet inn data på det i våre studier, men det vi er opptatt av er ting som man kan gjøre noe med.
Og det med for eksempel genetikk og foreldrenes utdanning og sånne type ting, det kan vi, ser vi vel egentlig mer på som sånne rammefaktorer som vi på en måte, som er der, men som vi kan gjøre lite med. Vi vet at det å på en måte være tospråklig og ha høyt utdannet foreldre, det gir på en måte bedre utsikter til at tospråkligheten skal være en ressurs enn det hvis du har foreldre som kommer da fra land med ødelagte utdanningssystemer eller foreldrene ikke har noen spesiell utdanning. Men sånn, i praksis så kan på en måte skole og utdanning kan ikke endre foreldrenes utdanningsbakgrunn eller genetikk eller den type ting, så derfor så er ikke det noe som vi fokuserer veldig, veldig på da. Når det gjelder tospråklighet og flerspråklighet, så det har ikke vi jobbet noe særlig med. Det er et interessant tema, men det er klart det er komplisert å lage undersøkelser med tospråklige i første omgang, og det er klart hvis man skal fokusere på enda flere enn tospråk, så blir det enda mer komplekst. Men internasjonalt er det gjort en del studier på det, men det er ikke noe som vi har gjort noen undersøkelser av, men det er et viktig og interessant tema. Tusen takk, Monica. Jeg har lyst til å stille Marianne spørsmål, og så Victoria helt til slutt. Men Marianne, altså, du har jo denne Facebook-gruppa, og du kan sikkert skrive mer om det der, men det er noen som er ute etter noen tips for hvordan legge opp arbeidene, særskilt norsk på ungdomsskolen, der altså elevene har noen timer i uka. Det er et stort lærerett å bleke. Har du liksom bare stikkordsmessig noen tips å komme med? Jeg tenker det er det å hele tiden tenke kontekst, Og hele tiden tenke hva er relevant for de elever her og nå. Som jeg sa i mitt innlegg, så er det jo høy elevaktivitet, og hvilken verktøy trenger de elever her for å kunne delta mest mulig. Og nå er det jo mye med på ungdomsskolenivå, så vil jeg jo tro at de har et funksjonelt morsmål, at de har et skriftspråk, og da er det jo mye teori rundt translanguing, at de bruker morsmålet sitt til tenkeskriving, til å lese seg opp på fag for å aktivisere forkunnskap. Og det, jeg forstår at det kan høres veldig krevende ut for en lærer i en hektisk hverdag, men jeg tenker at hvis man lager noen rutiner, da, at man plukker ut de her nøkkelordene her, er det helt avgjørende for å forstå det fagstoffet. Her er det noen arbeidsmetoder som går igjennom flere læringsløp, så sikrer man i hvert fall en sånn grunnmur da, av noe elever et sted de kan starte, og så må man liksom bygge stein for stein, og så må man være litt tålmodig både med seg selv og eleven, tenker jeg. Tusen takk, og det mye lengre svaret, det finner man helt sikkert når man går inn i den Facebook-gruppa di, og der kan man selvfølgelig diskutere videre. Victoria, du skal få et siste spørsmål som du må svare kort på. Foreldresamarbeid. Bruker du mye tid på å bygge relasjon med de foresatte? Jeg kan si ja og nei på det, fordi at vi er veldig, veldig tilgjengelige på SMS. Vi finner raskt et språk vi kan kommunisere på. Vi er veldig tydelige på at de må ta kontakt om stort og lite, og at vi også kommer til å gjøre det, så en beskjed fra oss. Det betyr ikke at det er et problem, men at vi skal samarbeide. Så det går kjapt på meldinger, og ofte, men mye tid blir det jo summa summarum ikke allikevel. Vi er tett på ofte. Tusen takk. Med det så går vi da helt mot slutten, men legg til ett ord da, Marianne, for at jeg så du måtte si noe på det foreldresamarbeidet. Ja. Nei, jeg tenker at man må tenke tilpasset opplæring til foreldre som foresatte i norsk skole, og at man tenker at noen trenger mye informasjon, og noen klarer seg med litt mindre. Så det er veldig viktig. Det er ingen sånn der one size fits all når det gjelder foreldrekontakt. Det sier jeg meg enig i. Ja, det er godt. Og da takker vi for denne gangen her fra FIX, altså et samarbeid med Oslo kommune. Og der er vi altså i det samarbeidet på den måten at vi ønsker å vise fram ulike sider ved mangfold og inkludering.
Denne gangen så var det Monica Melby Lervåg som hadde hovedinnlegget, og Marianne Gåse og Victoria Karlsen Tjora deltok med en veldig god innlegg. Tusen takk. Mandag 7. mars så det altså da Marit Lunde og Dag Fjestad fra Nasjonalt senter for flerkulturell opplæring, altså NAFO. Og vi i FIX overgir på en måte stafettpinnen til de. Tema der altså mangfold og inkludering, flerspråklighet som ressurs i fag og bruk av flerspråklige digitale ressurser.